Når du har en stor mengde data på et regneark, kan det hende at du ruller nedover eller til høyre og ikke lenger ser kolonne- og radoverskriftene. Dette kan løses ved bruk av verktøyet FriseRouter. Herved friser du en del av arket for å beholde den synlig, mens resten av regnearket ruller. Du kan holde overskriftene synlige mens du ruller gjennom resten av arket. For å kunne bruke dette verktøyet trenger du å aktivere regnearkvisningen normal. Deretter klikker du på kategorien Visning og så på knappen FriseRouter. Du kan frise den øverste raden, eller den første kolonnen. Ved å klikke på Frigi ruter opphever du frisingen. Du kan også frise både rader og kolonner samtidig mens du ruller gjennom resten av regnearket. Derfor klikker du på den første cellen i regnearket som ikke skal frises. For eksempel skal du frise både kolonner A og B samt rad 1, så klikker du i cellen C2. Deretter klikker du på knappen FriseRouter for å åpne menyen, og så klikker du på FriseRouter. Når du deretter ruller gjennom regnearket, er kolonnene A og B samt rad 1 hele tiden synlige.